Hva kan jeg si? Du viser elendige sosiale antenner. Du samler på brettspill. Du har liksom venner som stinker av svette. Jeg hadde ikke hørt om deodorant før. Du går med sånne skjorter som ikke gir mening. Du har hatter på som helt idiotiske. Du spiller spill for barn. Altså, du er en frik. Rett og slett en frik. Jeg vet. Jeg vet. Men bare se deg selv i speilet da. Hello. Heldigvis så er det plass for sånne som oss i universet. Velkommen til Space Freaks! Dette er utgitt av Leta Pellit, og i samarbeid med Stronghold Games, og utviklet av Max Wikstrøm. Så, Space Freaks handler da om utskudd i verdensrommet, som da skal bekjempe arenaen her for alles underholdning. Ja, dette er en TV-serie som streames til alle galaksens utstrakte armer. Og ja, folk ser på det som underholdning. Det er rett og slett reality-tv med freaker. Det er freakshow, rett og slett. Men det er jo bare humor her, selvfølgelig. I det spillet her så tar du kontroll av en av disse fargene da. Oransje, lilla, grønn eller blå. Hver farge så har da en mulighet til å lage en unik freak. Og hver spiller får hver sin bunke med kort, som da har venstre arm, høyre arm, kropp og bein. Hodet derimot, det får du ikke i din egen kortstokk. Det er helt unikt og stokkes tilfeldig til hver spiller. Og hodet, det er jo støkk med. Det henger fast på det hele tiden. Så du må bygge en kropp rundt det da. Så ser du litt tilfeldighet her nå. Dette er da en kopi av de oppsettet jeg hadde siste spilte spillet. Og du ser at 3 av 4 spillere valgte den samme kroppen. Det viser at du har masse valgmuligheter i den kortstokken her, men det er ikke alle som er like spennende. Særlig ikke for ferskringer som ikke vet hva spillet egentlig handler om. Men du velger da en venstre arm som har egenskaper, en høyre arm som har andre egenskaper, og en kropp som ofte gir deg helse, og bein som da gir deg muligheten til å bevege deg fortere kanskje enn andre, og kanskje noen andre egenskaper. Hodet, det er helt unikt per spiller. Og kommer med en egenskap som bryter reglene på andre måter igjen. Målet med spillet, det er å sette ut dine freaks på ditt område. Og du ser kartet delt inn i 3 områder. Du har ditt indre område, og også ditt ytre område, og fellesområdet i midten. Med en sånn landingszone her, helt i midten, som gir poeng til spilleren som tør å gå inn dit, og bli stående der. Så på din tur, så bletter du 3 av dine freaks. Så kan du aktivere dem med sånn kuber hvis du trenger hjelp til å holde orden på det, for det. Du kan også få tak i disse aliensene her. Og da setter du bare på en sånn fin disk som sier at dette er din figur. Disse kan du også da styre, og du kan aktivere de og angripe motstanderen. Du får nemlig poeng for å skyte ned motstanderen, ikke bare å skade de, men for å faktisk eliminere de. Og du får poeng for å utføre oppdrag som du har skjult på hånd, og du prøver å få de fullført. For det er sånn du får poeng. Det er å gå inn i midten, skyte andre mot andre og fullføre de oppdagene for verdifulle poeng. Og når du får poeng, så går du videre på den skalaen her. Og etter hvert så vil du få nye kort på hånd. Og kortene tillater deg å tøye reglene litt til. Ulempen med de kortene er at når du har brukt dem, så får du ikke nye før du har gått forbi disse 3 punktene på poengskalene. Så det er veldig verdifulle ting å ha, og kanskje spare til det beste øyeblikket. Det er litt sånn opp til det. Andre måter du kan få poeng på, det er å skyte på basen til en fiende, som da ikke kan bli eliminert. Altså, basen kan ikke bli eliminert. Og det er det det handler om. Så du har 3 freaks. En med svart ring, en med lilla ring og en med hvit ring. For å håndtere hvor mye helse disse har, så har du kuber som er tilsvarende her, som du setter på helse. Og helse setter du avhengig av hvor mye helse du har på kroppen din, og kanskje bein og andre ting til sammen. Så får han lilla skade, da tar du bare og flytter ned kuba på lilla, og hvis den kommer ned til 0, så dør han. Og det er poeng til motstandere. Så enkelt er det. Disse her, aliensene og robotene, de har som regel bare et liv. Så hvis du klarer å skade dem, så dør de. Men de har ikke liv, de har
rustning. Så de må drepe dem på en annen måte, og så kan du håndtere hvor mye liv de har med sånn her markør under. Men det detalj. På min tur så kan jeg flytte en freak, og jeg kan flytte den like mange felt som er tillatt på kortene mine, og i tilfellet her så er det 9. Ikke noe pluss den andre sted, nei, så den kan gå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og der kan den da skyte, og han kan gjøre andre ting, sånn som å fullføre oppdrag underveis, og da kan du gå der og bare besøke noen, eller besøke spillene til høyre eller til venstre eller noe sånt. Ja, og du kan skyte. Og siden de er friker, så kan ikke han skyte på han. Nei, det går ikke, for det er jo litt skott. Han kan bare skyte i rett strek, bort til fjell. Ikke forbi fjell, med mindre du har våpen. Så han kan skyte dit, men ikke forbi, og den veien. Altså alle de 1, 2, 3, 4, 5, 6 retningene som er rundt han. Kan ikke skyte på en annen måte. Så for å skyte på han, så må jeg i hvert fall stå sånn, så det har en rett strek. Og jeg må nok rekkevidde på våpenet mitt. I tilfellet her, så er det 7 i rekkevidde. Så kan jeg se, 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det var nok. Og jeg gjør da automatisk skade på han. Utifra det som står på kortet mitt. Men jeg må sjekke også hans forsvar. Han kan også ha ting som denne rustningen som gjør at 2 skader går tilbake på meg selv. Og jeg må redusere min skade. Så enkelt er kamp. Og hvis han skulle dø, så får jeg poeng. Hurra! Du kan jo nesten spille spillet nå allerede. Det er ganske enkle regler på dette her. Og likevel så er det så mye å sette seg inn i. Her har du reglene. Og det er en haug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 symboler her som du må kunne for å forstå kortene. 18 symboler, og de er ikke selvforklarende i det hele tatt. Det er liksom, ja, hjertet forstår jeg, men eksplosjon, er det air of effect, er det smerte, altså, hva er det symbolet betyr? Du må rett og slett bare lese disse, og så må tolke kortet deretter. Altså, enemy freak, det er et enkelt spill. Det er et gøy spill. Men likevel så må jeg liksom kikke i reglene. Hva skjer hvis at dersom at hvor at hva er en turret? Det kommer heller ikke tydelig fram i reglene. Det er sånn, reglene er ikke de beste, det må jeg si. Men reglene er enkle. Altså regelboka er ikke den beste, men reglene i spillet er vel enkle. Du setter deg inn dine freaks, du løper rundt, du skyter hverandre, du har det moro, du eliminerer andre spillere. Og der har vi et lite problem jeg har med spillet. Etter det så skal jeg snakke litt mer varmt om det. Men først nå, reglene er sånn at hvis jeg er lilla nå, jeg har mistet disse 2 freakene utenfor min tur, for det er oransje og grønn og blå spillere går fra meg, og det er min tur. Da har jeg en her å gå med, jeg kan skyte litt på han kanskje. Etter turen min ferdig, så setter jeg ut mine 2 freaks innenfor det området her. Etter turen min. Det vil si, oransje kan gå her, skyter han, kommer neste mann, skyter han, kommer neste mann, skyter han. Og så er det min tur igjen. Og så, ja, se der ja, jeg har ingen freaks. Ja, ja, der skal jeg bare gjøre min tur. Ferdig. Og så kommer folk igjen. Og så sitter jeg der og gjør ingen verdens ting. Altså, jeg skjønner prinsippet. Det er jo færre folk du har på brettet, jo fortere går turene. Men det er så sykt, sykt frustrerende å sitte her og bare ikke gjøre noen ting. Jeg har min tur igjen, jeg setter ut her. Og så står jo folk rundt meg, vet du, og venter til jeg kommer tilbake igjen, så de kan skade meg enda mer. Så gøy for meg. Så, jeg har endret reglene der. En husregel, det er at i starten av turen din, hvis du har tapt noen freaks, sett de ut. Og bruk dem med en gang. Jeg skrev på Geeken og mente at dette her er en dyster regel å ha. Og Max, designeren, var faktisk ikke uenig. Så han syntes det var en god idé å sette ut. Og det var han som forklarte at prinsippet med å ikke få ut dine freaks før turen er ferdig, det er for å få litt fortgang i turene. Men når du ikke har en tur, så er det ikke gøy spill. Å miste en tur i spill i dagens brettspillverden, med spill som tar en time å spille, Det er ikke akseptabelt. Men å sette det inn i begynnelsen av turen din, da har du et helt annet spill. Så, hva kan jeg si om spillet nå da, hvis du spiller med den regelen at du får inn freakene i begynnelsen av turen din? Vel, det er en helt annet ballspill. For det første, ikke ta spillet for seriøst, fordi det er mye som skjer utenfor din tur, selv med 4 spillere.
Orange har sin agenda, grønn har sin agenda og blå har sin agenda, og de kan måtte gjøre ting som forandrer situasjonen på brettet. Du har kanskje posisjonert deg godt nok, men så kommer de med egne kort og egne regler som overstyrer dine planer, og de skyter deg og de dytter deg, og det er ikke måte på. Men det er bare moro. Det er liksom det. Det er bare for skytefest. Skyte, skyte, skyte og prøve å få poeng og gjøre det beste ut av situasjonen. Og det er moro. Det er det. Og spillet tar cirka en time med fire spillere, og det er perfekt lengde på spillet. Men sånn, seriøst så er disse freakene, du bytter ikke de ut i løpet av spillet. Nei, dette er det du har i løpet av spillet. Kanskje det kommer en regel utifra disse dommerne som sier at nå skal alle bytte hode, eller nå skal alle bytte kopp, eller ja, det er sånne små ting som gjør at alle spillene får en liten mulighet til å modifisere. Det jeg har funnet ut med spillet, det er at hurtighet, altså hvor langt du kan bevege per figur, er noe av det viktigste med spillet. For mange av oppdragene handler om å gå bort dit, skyte på høyre eller venstre spiller, gå bort dit, og så står du her, og skal du dit, og så kan det gå fire skritt, 1, 2, 3, 4, ok, og så kommer grønn spiller, han kan gå 12 skritt, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, what? Ja, så skritt er veldig viktig å kunne være mobil i det spillet her, for det, du vil kunne posisjonere det, du vil kunne innhente det, hvis du er her og skal bort dit for å gjøre ting, eller det der actionen skjer, så er det veldig kjedelig bare å gå bit og bit og bit. Så, men det er altså skytefest, og det er masse tilfellige ting som skjer, så er det dommere som kommer med nye regler hver runde, og du spiller 6 runder. Og kortene her som modifiserer reglene for din favør, ja, det er ren moro, rett og slett. Så lenge du spiller med den regelen at du får freakene inn i begynnelsen. Så Space Tricks, det er, hvis du liker bare kaos på brettet, og rett og slett ren underholdning, som det også er et TV-show dette her, som broadcastes i hele galaksen, så kan jeg godt anbefale Space Tricks. Men reglene er litt dårlig skrevet, og det er veldig tungent, og det føles litt sånn gammeldags med disse elimineringsgreiene da, men jeg synes det er et kjekt spill, det gjør jeg. Og bare ta det for hva det er, og ha det gøy. Rett og slett. Men uansett, jeg håper du har fått et godt inntrykk, eller dårlig inntrykk, av spillet. Jeg håper du bare har hatt en innflytelse på hva din mening er for noe. Det er liksom det jeg har lyst til å få til. Så hvis du har en kommentar, eller du bare har lyst til å spørre om noe, eller komme tilbake med en tilbakemelding, gjerne si det i kommentarene på YouTube eller på Boarding Geek, så skal jeg ta og følge opp. Og jeg setter veldig stor pris på tilbakemeldinger. Det er liksom det som er motivasjonen for å lage videoer, det er å vite at folk ser på. Og jeg vet ikke at folk ser på med mindre jeg får tilbakemeldinger. Jo, det er sånn tall der som sier antall visninger, men det betyr jo ingenting. Så jeg håper virkelig jeg får tilbakemeldinger på det. Og at du deler videoene med venner og kjente som kan ha interesse av det. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden i hvert fall. Takk for at du tar tid til å se på det. Og det er i hvert fall Space Freaks. Så, inntil neste gang, så håper du har det gøy å spille brettspill. Og godt spill selvfølgelig. Men ikke Monopol. Ok, snakkes!